Når en statsleder åpent forkynner at han er villig til å bryte med internasjonalt vedtatte konvensjoner om menneskerettigheter, og også formidler holdninger som bryter med grunnleggende verdier som respekt, verdighet og ikke-diskriminering, ja, da er det alvorlig. Frykt, aggresjon og avmakt kan følge med slike maktstrategier. Vi ønsker å belyse dette fra et psykologisk ståsted på Litteraturhuset onsdag 19. april kl. 18. Velkommen.